السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخي. السلام عليكم ورحمة الله Ja, jag kör förbi Alnabru nu så jag är där om inshallah 3 4 max 5 minuter inshallah. Så bara kom ut om 5 minuter. Ska jag ta med några pengar eller något sånt? Nej, du tränger egentligen inte det. Bara ta med lite små pengar, that's it och jag tror inte du tränger något mer än det inshallah. Okej. Den är god, okej. Då snackas vi. Bara kom ut om 5 minuter inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vem var du? En bror som heter Abdurrahman. Han är etnisk norsk, väldigt väldigt ung, konverterte eller reverterte till islam för några år tillbaka. Och han har som mål att resa till Syria och Irak. Og han, inshallah, han skal reise i natt, og vi skal bli med han på den reisen. Men tror du ikke politiets sikkerhetstjeneste er klar over at han skal reise, tror du ikke? Altså, de kan være klar over at han kan reise, og de kan prøve å stoppe han også, men de har ingen myndighet til å stoppe han, fordi han har ikke gjort noe ulovlig. Han är en person som är över 18 år som önskar att resa till Syria och Irak för att driva med humanitärt arbete. Och det är inte olovligt i henhold till norsk lagstiftning. Salam alaikum. Alaikum salam. Allt för det? Länge sedan. Jag drev netto på sig kamera att du ønsker å dra dit for å hjelpe til den muslimske befolkningen som er i nød i Syria og Irak. Du kommer til å bidra med humanitært arbeid. Og hvis du i ettertid velger å gjøre andre ting, hjelpe muslimene på andre måter der borte, det er jo opp til deg. Men formålet ditt er å hjelpe til med humanitært hjelpearbeid. Og du er en myndig person, du er over 18 år. Du tar dine valg selv. Yes. Bro. Det ditt kamera, eller? Ja, jeg kan si det sånn. Go, go, go. Villaen min. Villaen min. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. The cameraman in the mirror is me. My name is Adel Khan Farook. I'm a Norwegian journalist, and I'm making a documentary about Norwegian Islamists. This night, a young Norwegian named Peter will travel to the war in Syria. It's a trip that will have serious consequences for many. But before we follow Peter's journey, we need to go back 2 years in time, when the story actually began. I had for quite some time tried to get access to the Norwegian Islamist Ubaidullah Hussein, to get on the inside of his closed group. But all my advances were rejected. Out of the blue, Hussein called me back one day, granting me access and an interview. Dette en sånn overregning, 1755. Setter vi to kamerer inn på 1 og 2. I contacted award-winning filmmaker Ulrick Rolfsen for advice and assistance. Fokus den blå ringen. Ulrick's multi-ethnic background
and his fearless examination of similar issues in his films made him an obvious choice. Jeg tenker at det gjelder at vi ikke lukker døren, at vi ikke konfronterer ham for hardt, ikke sant? Ja. Det fordi at jeg ikke tror vi lærer så mye via konfrontasjon. Bare prøv så godt du kan, ok? Ok. For det det samme som du hele tiden har sagt, at alle andre konfronterer ham. Our shared abhorrence of religious fundamentalism and our belief in the freedom of the press were important motivating factors throughout the project. Det blir pinlig, bare du filmer meg. Ja, men det er ikke det. Gartekjell, det er det i hvert fall noe annet. Ubaidullah and I are both Muslims. But while I feel fortunate to live under the democratic principles in Norway, he wants to revolutionize this country. Islam er den eneste riktige religionen, men det er ikke tvang til å... Det er ikke tvang i islam at alle må følge islam. Alle har lov til å ha sin egen tro. Our parents are from Pakistan, but we are both born in Norway, and we are both Norwegian citizens. In Norway, we are guaranteed a roof over our heads, free education, and free health services. Things that cannot be taken for granted in Pakistan, our parents' native country. Skal jeg stirre inn i kamera? Ja, jeg skal ta deg. Du skjønt på slutten. Men du kan stille nå, så kan du stille i morgen også, da. Ja, det er greit. Fordi da blir det stille og rolig, vet du, i kontoret til Elden. Det blir kanskje bedre også. Det er greit. We make a deal. Ubaidullah allows me to film him in his everyday life. In exchange, all contact with his people goes through him. And all of a sudden, I get access to this otherwise inaccessible world. Akkurat det er biff igjen. Den er god. Dømmer ikke deg? Jo, jeg skal dømme kvarten. Og så semi og finalen. Men vi skal jo sende container til, full av klær til Syria. Herreklær, jakker, sko, kvinneklær. Masse forskjellig. Jeg tror jeg spilte for Scheid fra jeg var 8 år til jeg var 18. Så her har jeg vært en god del. Husker jeg brakk håndleddet her en gang. Under en kamp, jeg gikk opp i hodeduell, og så landet jeg for skjær, så var det grus her da. Så jeg landet på håndleddet. Jeg spilte ferdig kampen da, for jeg dro til legevakta. Det skal jeg ha for. Yndlingslaget ditt da? Det er Manchester United. Det var da. Det er ikke like i samme grad som det var før, men jeg liker jo den fortsatt. Jeg må innrømme å si det. Jeg liker ikke logoen deres da, men jeg liker laget, det gjør. Kom foreldrene dine på kampene? Mine foreldre kom alltid på kampene mine, faktisk noen ganger på treningene også. Men det var alltid mamma eller pappa eller begge som kom på fotballkampene mine. På den tida så var det jo det var skole, det var fotball og det var moské. Det var de tre tingene som var de viktige. Ja, det var sånn at jeg fikk ikke lov til å dra på trening hvis jeg ikke var ferdig med koranlesningen og leksene. Ubaidullah was born Arslan in 1985. He grew up in the middle-class neighborhoods of Sagene and Bjerke in Oslo. He had good relations with both his teachers and classmates. Din mor ligger rullet, og er det største i natt, baby.
He participated in the 17th of May parade, celebrating Norway's constitution. No one dreamt that this young boy would one day have ambitions of replacing that constitution with Sharia. Ubaydullah first entered the public eye in 2012 as leader of the Prophet's Ummah, when he organized a demonstration outside the American embassy in Oslo. He secured the media's attention by declaring that Islam needs a new Osama bin Laden. Altså, han en av de største lærdene som har stått opp for Islam, som har sagt ifra når det har skjedd urett, urettferdighet i verden. Håning mot Islam, krenkelse mot Islam. Han har stått opp for urettferdighet, undertrykkelse mot muslimer. Hvorfor ble du egentlig med på filmen? Jeg ble med for å vise hvordan vi muslimer fra innsiden. Mange karakteriserer oss som radikale, ekstreme, islamister, fundamentalister og så videre. Men vi tross alt vanlige mennesker, vi også. Men tenker du at du representerer alle muslimer? Jeg har aldri sagt at jeg representerer muslimer, men jeg representerer islam. Og jeg håper å representere islam på en korrekt måte. Profetus Somma en organisasjon som først og fremst ønsker å tilfredsstille Allah subhanahu wa ta'ala. Deretter å presentere islam i sin reneste og helhetlige form, slik den ble lært bort, praktisert og forstått av profeten Muhammed fred være med ham. All the members of the Prophet's Ummah live in accordance with an orthodox interpretation of Islam, but there are only 30 to 50 of them. Ja, altså vi har en kjerne på mellom 30 og 50, men nå har vi ingen medlemslister, og alle velkomne til å jobbe med oss. 30 to 50 of the 200,000 Muslims living in Norway. Pizza til Mr. Ubaydullah. Hva skal jeg si skjer? Islam handler om kjærlighet mellom hverandre. Brorskap mellom hverandre. Og det svært viktig at vi har samhold. Jeg tror også det mye av dette her som tiltrekker andre til å oppsøke oss og komme til oss. Waalaikumsalam, rahmatullahi wa barakatuh. Hvordan går det? Alt dere? Dere ute og farter? Bra. Pass på dere selv, da. Du støtter islam? Mashallah. Du hørte hva han sa? Det fremtiden vår. Her, det greit? Jeg må bare hilse på ham. Assalamu alaikum. Inshallah, jeg også skal bli praktisert. Skjegget ditt har ikke vokst, da. Det må vokse litt nå, inshallah. Jeg har ikke samme slag. Hva? Jeg har sånn fekk rødt, du. Men det går bra. Det spiller ingen rolle. Ja. Du vet, det er en veldig kjent hadith. Det er en sahaba, en følgesvenn av profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Han hadde bare tre hårstråer. Og profeten, når han pleide å se ham, han pleide å smile til ham. Så en dag, når profeten sallallahu alaihi wasallam møtte ham, han hadde tatt bort de tre hårstråene. Han hadde bare tre hårstråer. Så han hadde tatt dem bort. Og profeten sallallahu alaihi wasallam, han smilte ikke til ham den dagen. Så han gikk bort til profeten sallallahu alaihi wasallam, og han sa: vanligvis du pleier å smile til meg, men i dag du smilte ikke til meg. Har jeg gjort noe galt? Han sa: jeg pleide å smile til deg fordi jeg så engler
De pleide å leke med skjegget ditt, selv om det var bare 3 hårstrår. Men I dag, du har tatt bort skjegget ditt. Skjønner? Så selv om du har bare noen få år, så bare la det gro, liksom. La det vokse. Inshallah. La det vokse, inshallah. Ellers hjemme, alt bra? Bedre? Du vet, faren min, de ikke fornøyd med meg, men hva skal jeg gjøre? Inshallah, det kommer, inshallah. De ikke praktiserende. Og jeg også faller litt ut, jeg ærlig, men jeg prøver. Du vet, det som svært viktig, det å ha et miljø du kan være I. For hvis du alene, du får ikke utrettet mye, skjønner? Og det da det lett å falle ut. Det derfor profeten sallallahu alaihi wasallam har sagt, vær en del av en jama, vær en del av en gruppe. Fordi da kan man jobbe sammen, man kan motivere hverandre, man kan utveksle erfaringer. Og liksom du føler deg hjemme. Du vil aldri føle deg hjemme I dette landet her, eller I det samfunnet her. Vi har samlinger en gang I uka. Ta nummeret mitt. En uka vi har I byen, andre uka vi har på Stovner. Greit? Ok, greit. Det din? Ja. Jeg kontakter deg når jeg kommer hjem. Inshallah, gjør det. Det viktig å møte deg. Inshallah. Jeg skal inshallah begynne å lære fra ham også. Mashallah, det veldig bra. Inshallah, bare si fra til meg, så snakkes vi. Ikke? Ta vare. Inshallah, så snakkes. Ikke? Ta vare, akhi. Salam alaikum. The summer of 2014 saw a turning point for extreme Muslims around the world. The IS, or so-called Islamic State, was founded. Ingen land I verden I dag utenom IS styrt etter Allahs lover. Så selvfølgelig det en glede for meg som muslim at vi endelig har et land hvor vi kan praktisere islam optimalt og hvor vi kan leve under Allahs lover. En dag, inshallah, blir Adana I stedet for ringeklokker. Nå skal jeg personlig være med på å knuse alle disse statuene her. In 1999, when Ubaidullah was 14 years old, he had learned the Quran by heart and seeking further guidance, he sent a letter to this man, Umar Bakri Muhammad, a London-based Syrian Islamist who had served as a spokesperson for Osama bin Laden and who already in 1983 proclaimed to be working to establish an Islamic state. Bakri and the young Ubaidullah kept in touch. But Bakri escaped from England to Lebanon in 2005, where he was later arrested for founding a Lebanese affiliate of the Al-Qaeda. A British-born Islamist, Anjem Choudary, took over as leader of Umar Bakri's group, Al-Muhajirun. The group was banned in 2009. A gifted networker, Choudary visited Oslo, Norway in the summer of 2013 to meet Islamists that had gathered from all over Europe. Ubaidullah was present at this meeting. In the summer of 2014, I am allowed to join Ubaidullah and another Prophet's Ummah member on a trip to London to visit Choudary. His group, after many name changes, now bears the name Need for Khalifa. Then you have Stansted, then you have... We are met at the airport by Choudhury's helping hand, who is to take us directly to a private meeting with Choudhury. I hope you have enough battery life for Anjem Choudhury today. He sent me the program for today and tomorrow, so he said, I think you have much to do these 2 days. Yeah, don't sleep. And then you can sleep back in Oslo. Yeah. Your flight landed 12:55. Yeah, it was delayed, I think. Okay. Yeah. And then they used maybe 20 minutes to question me. Normally it's 3 hours. The officer who stopped me, he told me that it was like 400 brothers or 400 Muslims from here who traveled to Sham. Yeah, he said to me.
How long have you been here? In this country or in the airport? Why in this country? All my life I was born here. There's many generations here. It's third generation or fourth generation? I'm third generation. We are like one or two generations behind you. Don't worry, you just establish the Dola. De brødrene har mye kunnskap. De har lært under Sheikh Bakri, Sheikh Anjem, Abu Qatada. Her hikmah er bak deg, svarer. Ja, ja, de har hatt mange lærere som de har, studert under. Og det det vi mangler. Vi mangler ulama i Norge som kan veilede oss på riktig måte. In a London basement, Choudary delivers lectures which are filmed and distributed to thousands of people over the internet. Det litt annerledes å sitte blant dem, skjønner. Fordi vi har mye kontakt med dem fra Norge, men å sitte blant dem i dag, det annerledes. Inshallah, our talk today will be about Islamic values or British values, which are better for society and for education. The answer, of course, is simple. Islamic values. Islam is superior and will never be surpassed. My dear brothers and sisters, when we declare our shahada, when we say, Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, that we bear testimony that there is no one This is 18-year-old Brustum Ziamani. 2 months after I filmed him, he was arrested, just as he was about to decapitate a British soldier. Ziamani was sentenced to 22 years in prison for this attempted murder. There's nothing we obey other than Allah. No prime minister, no president. There's no ideas that we accept other than the idea of Al-Islam. No democracy, freedom, liberalism, human rights, human wrongs. Allah is different to his creation. Allah has no beginning, he has no end. He is the one, he's not limited the way that we are. Next to Ubaidullah sits Siddhartha Dar. 3 months later, he would travel to Syria with his wife and children. O people of Britain, know that today your citizenship is under our feet. In an execution video published by the IS, Dar appears as an executioner. And we will continue to wage jihad, break borders, and one day invade your land where we will rule by the Sharia. God sent us. You see, look, we can all hear the knock on the door, okay? So we're going to go through a Jewish area. So you can see a lot of them on the streets. You know? You see them. Can you see? Slowly, slowly, turning into Jewish area. Just drive. The youth, you know. You heard something new about Sheikh Mabakri? Sheikh Omar, yeah. Is it gravelissimo him or? He's in one of the most oppressive jails in Lebanon. But they accuse him of many things, but of being a member of Al-Qaeda, of supporting terrorist activities, of training for people for jihad, of wanting to establish an Islamic state. This is a charge against him, you know. They said by Paltuk he's been, you know, communicating with people around the world, recruiting people to jihad. They got 8-9 charges against him. If he's found guilty, they want to give him the death penalty, you know. But the problem is, in those countries, brother, there's no law, really. They make it up as they go along, you know? Think about that. I was in Indonesia. Beautiful country, brother. So beautiful. We were with our brothers. Our brothers know everybody there. And we were flying from town to town, you know, internal flights, doing talks everywhere. Masjid Jihad over here, Masjid this one, you know? It's really nice, you know? And, you know, the people are so friendly. The mosques are packed, brother. You're talking Muslim country.
biggest Muslim country in the world, and there's people over there, but they're very, very warm. They love the deen, they love the struggle. But if there you could begin something, brother, you could bring the revolution, you know, from those countries, because they got huge numbers, you know. Over here, we're small, you know, we're a minority. Mm. Over there, mashallah. Yeah, mashallah. We don't have shortage of Muslims. That there's no one truly worthy of worship, or obedience, or following, except for Allah. And I bear testimony that the messenger Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, is the final messenger. My dear Muslims and non-Muslims, Islam is the truth. It is the fastest growing ideology, religion, and way of life in Britain today. Enfield, London, England. Enfield, yeah. So that's London, yeah. So you're a convert? Yeah, I'm a weaver. How is it so far? It's been hard. 2 years I've been doing it, but the thing with that is that it's slow. Because I work as well, I work in the school, so it's juggling learning and then working at the same time. But inshallah, one day when I do give up the work to concentrate my whole life on the da'wah and the learning of Islam, then one day, inshallah, I'll be... That'll be your first time with a good da'wah, right? Yeah. How are you? Good to see you, inshallah. So, are you looking after this, brother Anjem? Are we looking after you, brother? Alhamdulillah, we can't complain. De ligger 10-15-20 år foran oss. Det som viktig å tenke på at å gjøre da'wa, det obligatorisk for enhver muslim. Og her har vi masse å lære. Vi ser hvordan brødrene jobber rundt. De har laget flere flyer som de deler ut. De har brødre med masse kunnskap her, som snakker med både muslimer og ikke-muslimer, og informerer dem om islam, og kaller dem til Allah, kaller dem til islam. Og dette her er mye av dette vi kommer til å ta med oss hjem til Norge. It's a typical Pakistani age thing, isn't it? It's probably 35 or something. Looking forward to you coming to Norway, inshallah. I look forward to it. Keep in contact. One picture, bro. Only one wife. He wants one wife to begin with. 2 weeks after this visit, Need for Khalifa is banned. And 1 year later, Choudary is arrested and receives a 5-year sentence in England for its support of ISIS. Hva mener du med ned? Du sa ned Oslo Øst. Er det der vi skal? Nederst ved Tigerstaden. Eller Tigerstaden, ved Tigeren. Tigerstaden. Tigerstaden. Hvis du går roligere, så bare fyller du. Assalamu alaikum rahmatullah. Så vi kommer til oss. Ok, men da er vi ikke så langt unna hverandre da. Hvis du bare står utenfor Hotel Plaza, så møter jeg deg der. Rukko, er du konvertitt? Ja, jeg er revertitt. Hvor lenge har du vært konvertitt? Revertitt. Jeg reverterte til islam for litt over et år siden, alhamdulillah. Så hvordan var det startet for deg, kan du si? Var det gjennom venner? Ja, det startet... jeg vil egentlig finne meningen med livet, ja da. Så jeg kom i en fase jeg begynte å tenke veldig mye. At det må være noe mer enn det livet jeg levde. Med bare tull. Så etter hvert jeg tok kontakt med en annen bror som hadde revertert til islam. Så jeg begynte å spørre han da. Hva er islam? For det var noe med islam som gjorde meg veldig nysgjerrig. Og jeg så han hadde en sånn spesiell greie, et spesielt nord, som jeg også hadde lyst på, da. Så... Og etter hvert som jeg begynte å be slik, jeg begynte å få en annen tankegang også. Og etter hvert som tiden gikk, jeg skjønte at islam, det er det som er sannheten. Assalamu alaikum. Her står vi, inshallah. Skal dere stå? Her. Holder du? Ikke sant? Dere tre går sammen først, og så vi to går sammen. Og når du har sett hvordan vi jobber, sånn, du kan stå alene, akhi. Inshallah. Så målet er å stoppe flest mulig personer. Ikke dele ut flest mulig flyers, men stoppe flest mulig personer, slik at vi får snakket med dem. Akhi. Vi sier ikke unnskyld, vi skal ikke unnskylde oss, greit? Det eneste vi sier er at vi vil ha informasjon om islam,
noe i den duren, ikke sant? Du bare finner din egen måte, ja. Slik at folk vet hva du deler ut, ja. Og de vet hva du står for. Ja. Er det sant? Nei, takk. Ja, det er helt forferdelig at en muslimsk kvinnefolk ikke skal få lov til å trene idrett. Det var jo til og med på NRK fjernsynet, så hun ble drapt fra. Riktig, riktig. Ja, det synes jeg helt sinnssykt. Det må du få lov til å synes. Jeg synes hun skal få lov til å drive idrett, for det, så lenge hun ikke gjør noe annet galt. Altså, en kvinne skal ikke tiltrekke seg unødvendig oppmerksomhet. Og... Nei, men skal ikke få lov til, ikke få lov til å leve, eller hva folk også? Jo, de skal få lov til å leve. Selvfølgelig skal de få lov til å leve med sin ære. Ja, det er jo en ære for det idrett. Det er ikke en ære å vise seg i halvnaken på TV og vise seg frem for andre. Nei, hun gjorde ikke det heller, da. Var han muslim? Ja. Snakk med dem også, skjønner du? Ja. Inviter dem inn til moskéen. Ja. Snakk med alle de du stopper, bare snakk med dem. By now, Islamists from all over the world are pouring into Syria and Iraq. Many of Ubaidullah's comrades go there as well, ready to fight. Er det noen brødre du skulle ønske var her med deg i dag? Selvfølgelig jeg ønsker at alle muslimer hadde vært her. Eller at alle muslimer jobber uansett hvordan de befinner seg. Nei, ingen troende muslimer som sier at vi vil leve under kuffar, vi vil bli ydmyket av kuffar. Alle vil leve under islam, slik at vi kan gå med hevet hodet. Hva er det du leser akkurat nå? Akkurat nå så leser jeg om hendelsene i Paris. Det som skjedde i går i Paris. Så jeg håper på det ytterste at de to som Vesten kaller gjerningsmennene, at de inshallah kommer seg ut av Frankrike så fort som mulig, og gir sikkerhet da, fra den franske regjeringen og vestlige myndigheter. Denne aksjonen er jo en vekkelse til Vesten om at de må slutte å krenke og håne islam. Og samtidig en vekkelse til muslimene om å distansere seg fra de vantro. Jeg håper at flere får opp øynene nå og reiser til den islamske staten. Vekkelse for oss alle sammen. Er det riktig at du har uttrykt støtte til terrorangrepene i Paris? I så fall, hvorfor har du gjort det? Handlingen deres taler mer enn de ordene som jeg eventuelt kan bruke foran pressen. Det er som Anjem Choudary fra England sa, altså de som bevisst publiserer dette her for å krenke muslimer, for å håne muslimer og undertrykke muslimer, det er en krigserklaring fra dem. Nå forstår jeg det riktig nå at du mener at norsk presse nå har gjort seg fortjent til angrep fordi de har... Det er å legge ord i munnen på meg. Jeg sier at norsk presse er med på å publisere og skape mer hat mellom muslimer og ikke-muslimer. Journalists appreciate his sensational soundbites. Both parts thrive on head-turning headlines. And Ubaidullah clearly enjoys the media's attention. Her ser vi TV2 som har skrevet Ubaidullah mener at alle som trykker tegningene fortjener dødsstraff. Karikaturtegninger av profeten Mohammed Fredværmann. Men de har ikke tatt med hele sitatet mitt, hvor jeg... Der har du også nettavisen. Mener norsk presse fortjener dødsstraff? Det har jeg aldri sagt. Jeg har aldri sagt at norsk presse fortjener dødsstraff. Det jeg har sagt er at ved å publisere disse tegningene, så skaper man enda mer hat og enda mer splittelse mellom muslimer og ikke-muslimer. Media ønsker jo å fremprovosere kommentarer fra meg. Men jeg må jo uansett svare i henhold til Koranen og profetens lære.
om det gjelder dødsstraff, om det gjelder sharia, om det gjelder khilafa eller jihad, det var det nå måtte være. Ubaidullah is a controversial figure who provokes many. After the terrorist bombings in Boston, he was active on social media. When Michael Adebulayo killed the British soldier Lee Rigby with a machete on a London street, Ubaidullah wrote, Ubaidullah has been charged several times for his extreme statements. Media, det har ikke vært så mye media I den saken her nå. Det en lagmåsett sak, men du kommer ikke lagmåsett. De I tingretten, og så okay. Saken ferdig til det kommer en dom. Riktig, riktig. Så det normalt, altså. Jeg trodde de kanskje hadde mistet interessen for meg. He has been convicted of speech inciting hatred against Jews, and for his threats against two journalists. But he has been acquitted of all other charges. Hva tenker du om angrepet som skjedde? Når du snakker om ISIL og det du kommer med, det jeg har ikke noe ord for deg helt gang. Men hva tenker du galt da med... hva det som galt da? Nei, men jeg har aldri sagt at jeg representerer muslimer, men selvfølgelig jeg muslim, så da jeg representerer... Her, inshallah. Hva grunnlaget ditt for at jeg ikke muslim? Fordi du går mot islam. På hvilket prinsipp? På alle slags måter. Ja, men du må jo være spesifikk. Hvis du kan forklare meg hva islam egentlig. Ja, men du må jo være spesifikk, da. Hvis at du bør holde din mening for deg selv. Og du, ja. Men du må vet si... ingenting om islam. Her, inshallah. Islam fred. Det ingen drap, ingenting. Så det ikke jihad I islam? Jo, jihad, men på hvilket... Alhamdulillah. Ok, hva jihad egentlig? Men det jihad hvis noen tar... Hvis noen går mot din land eller jord, eller noe sånt, ikke sant? Det ikke bare, det bare defensiv jihad? Nei, det ikke bare det. Jihad nefs først. Hvis du kriger mot deg selv og dine lyster, så kaller du det jihad. Bli ferdig med det først, og så kan du gjøre noe annet. Riktig. Men du må jo si om du Ahl-Sunnah wal-Jama'a, eller om du shia... Jeg lager ikke skille blant muslimer. Hvis en person... Så du mener Ahl-Sunnah wal-Jama'a? Hvis en person tror på Allah, tror på profet Mohammed og hans familie, så han over hodet mitt. Han kristen? Hva med sahaba? Hva med følelsevennene til profeten Muhammed sallallahu alaihi wa sallam? Hva med Abu Bakr radiyallahu anhu? Noen bra, noen dårlige. Vi sitter og diskuterer gjerne. Okay? Men du sier at du ikke står for drap. Jeg står ikke for drap. Men shia-regimet I Syria blant annet, de har jo hatt flere tider. Det kan vi diskutere gjerne. Med undertrykkelse. Vi kan diskutere og sitte. Ja, vet du hva? Gi meg nummeret ditt, inshallah. Imam Ali sier, mellom sannhet og løgn, det fire fingre. Det du hører og det du ser. Her, inshallah. Gi meg nummeret ditt, så kan vi diskutere. 99. And we turn next to that breaking news, what police are calling a terror attack in Denmark. A gunman opening fire through the window of a cafe where a meeting about free speech was taking place. En person drept og tre politifolk skadd under skyting på debattmøte. Gjerningsmannen I København var 22 år gammel, født I Danmark og kjent fra gjengmiljøet. A suspected gunman is dead in Copenhagen. I det brokvarterene I København, her ser vi altså gjerningsmannen ligge dræbt på fortorvet, mens politiet I gang med å foretage noen tekniske undersøgelser.
Vi er på vei til, inshallah, til København for å delta I begravelseseremonien til vår bror Omar Abdel Hamid El Hussein Rahimahullah fra Danmark. But this time, it's different. For the very first time, Ubaidullah shows up in person at the site of a terrorist attack. By the time he arrives in Copenhagen, the funeral is over. But Ubaidullah pays his respects at the gravesite, together with a fellow believer he knows from social media. May Allah subhanahu wa ta'ala bless him and make him amongst the shuhada. And give him jannat al-firdaws. Ameen. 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 Subhanallah. Yeah, because I don't care if I'm Norwegian or Swedish. I'm Muslim and that's the most important thing. Okay, my 49 again. I can write for you if you want. Kendte du Omar? Nej, det gjorde jeg ikke. Desværre. Har du nogensinde mødt ham? Nej, desværre. Hvad synes du om det, han har gjort? Så stiller jeg spørgsmål tilbage. Hvad synes I, hvad der sker I Israel? My name is Ubaidullah Hussein, and I am spokesman for the group Prophets Ummah, Profetens Ummah in, okay. In Norway. Okay, men det Ubaidullah Hussein. That's my name, yeah. Tak for okay. Men I har ikke nogen sådan mod profeten I Norge? Det eneste som har skjedd at det nogen aviser som har trykket tegningene. Du har Dagbladet, du har en annen aviser. Det flere aviser som har gjort det nå. 06? 46? 46? 39. 39. Okay. Yes. If I call you, can you see it? Yeah, inshallah, inshallah. But yes. I'm, my phone is blocked for international call. Okay, okay. Yeah, well, yeah, mashallah, mashallah. Alhamdulillah. I met him 1 week ago. I met him in a week, so he's doing well, mashallah. Mashallah. Inshallah. Okay, okay, mashallah. Which name is going to be? Which name is going to be? Abu Ubaidullah. Abu Okay, mashallah. It's going to be Yeah, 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 mashallah. What's the name? Du skulle holde ind I morgen, jo. Nej, det er aftalt. Du sagde jo, kom nu. I think I read that he was just hit once in the head. But I don't think it's true. Nej, men... Jeg må have notatene mine. Everyone can hear me, inshallah. So, in these days, we are witness to two types of war against Islam and Muslims. We have the physical war that is very clearly for everyone. The second war is the battle of hearts and mind. And this is the battle we are seeing in these countries when we are living in Denmark, Sweden, Norway, UK, etc. We have to defend Islam and Rasulullah sallallahu alaihi wasallam with our life and death. Yalla al jannah, yalla al jannah, yalla al jannah, ya azim al shan, wain rashashi, wain rashashi, wain rashashi, bash'il al niran dolan. Jeg som trodde at England-turen ikke kunne gjentas, gjerne med tanke på gjestefriheten og hyggeligheten og alt dette her. Men jeg tok så feil. Det har vært helt fantastiske brødre. Det så mye som binder oss sammen. Omar El Hussein, rahimahullah, han har virkelig vært en døråpner nå I Skandinavia. Clearly, terrorism gives this community a boost. And soon after, yet another death notice arrives. This time with a familiar name. Tom Alexander traveled to Syria 5 weeks later. Ja, jeg var vel som ungdommer flest egentlig.
drakk, festa, gjorde det meste egentlig. Så kom jeg vel til et punkt der hvor jeg tenkte, det dette som meningen med livet? Det må være noe mer enn dette. Så, alhamdulillah, jeg fant meningen med livet. Kan du dø for islam? Jeg kan dø for islam. Inshallah, bismillah. Du ikke redd? Nei, jeg ikke redd, inshallah. Tom Alexander died from bullet wounds in Syria, March 2015. He was 24 years old. At Oslo Central Station, Ubaydullah had bought the train ticket and waved goodbye to Tom Alexander as he left for Gothenburg. He continued his journey by plane. Du har todels følelse. Altså du, på den ene siden du blir trist, fordi du har mistet en person som stod deg nær, som du hadde godt vennskap med og brorskap med. På den andre siden så det liksom, den beste døden døden av altså martyrdommen. Jeg tror at flere muslimer kommer til å våkne nå. En etnisk nordmann som har revertert til islam, som får martyrdom i Syria. Jeg tror det flere muslimer som kommer til å våkne. Flere kommer til å få bli mer motiverte, inshallah. I hvert fall hvis jeg tenker på meg og de jeg kjenner. Det mer motivasjon. By the time Tom Alexander died, I had been filming Ubaydullah for more than a year. And the consequences of Ubaydullah's activities were becoming more and more apparent. Dere går til moskeen, bror. Kan dere ikke kalima? Kalima til tawhid? Dere kan kalima shahada. Ashhadu an la ilaha illallah. Kalima til shahada. Kan dere ikke? Si det da. Kan dere oversette den? Allah er den eneste gud, og... Ja, det finnes egentlig bare én gud. Bare gå hjem og skift, og så kom til moskeen, inshallah. Rett til moskeen, inshallah. Bare gå fort og hjem, dere ikke kommer for sent, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hva det, Hadda, bro? Hva sier du når man skal gå? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Men det jo sånt at jo mer vi ute, jo flere som kommer til oss. Når vi ute, når vi offentlige, så det flere som kommer til oss. Two months later, Ubaydullah contacts me and tells me that I'm going to film something exciting. But he won't tell me what it is. I arrive with a car, a camera, and an assistant. Are this camera? Ubaydullah sends my assistant home, but I stay behind, on my own. We meet an 18-year-old boy, whom we call Peter. That very night, Peter will travel to Syria to take part in the war. And just like Tom Alexander, Peter will fly out from Sweden. Nå har ikke du flue på veggen. Nå bare lar du oss gjøre det vi skal, og så... Sånn. Her det ingen som vet. Det bare jeg, han, Abarion, og nå det deg. Bare vi fire. Ingen andre vet det. Så hvis det kommer ut nå, så det en av oss fire. Ingen andre vet det. Ingen andre brødre? Ikke Abarion. Ingen andre. Skjønner? Så... Og dette har vi holdt skikkelig. Altså... Du vet, det veldig vanskelig å holde ditt av brødre, men dette har vi holdt skikkelig. Så derfor det bare de fire som vet. Bare se for meg, du kommer til å snakke sånn der fotet norsk i kirken, når du stopper, hvis du blir stoppet. Hva er fotet norsk? Jeg kan ikke snakke litt, altså. Nei, altså, vi skal bare på en kort tur sånn harireis inne til kirken. Vi og Tyrkia smaker litt sånn god, ekte kebab. Hørte jeg veldig god kebab her. Så... Ja, det blir bra, det. Du virker veldig glad du, da, Ole. Ja, det som id for meg, dette her. Det er så rar følelse, fordi vi har kjent hverandre i noen måneder nå, men samtidig virker det som om vi har kjent hverandre i mange år. Ja. Da du nordmann på sydentur, ass. Ja. Sånn. Yes.
det ser veldig bra ut. Når du kommer frem til destinasjon, så bare knus det sinnet, kast det, brenn det, spis det opp. Ja. Gjør hva du vil. Bare ikke ha den helt. Bytter du simkort? Nei, han får helt nytt simkort som han skal ta med. Helt nytt nummer. Hvor er det registrert på? Det registrert på en person vi kjenner. Mye politi ute, da. Vet du, det 5-6 biler som har, mens jeg har sett på, kjørt forbi. Sånn. Nei, jeg har ikke noe skjul, jeg trenger ikke masse. At 1 o'clock in the morning, a fourth person arrives. The last man initiated in these travel plans. Their destination is Landvetter Airport, outside Gothenburg. Har du alt? Det du trenger? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nå, inshallah, det siste gang du i dette området her. Hvis du kommer tilbake, det blir med Dawla Islamia. Det blir med, gjerne ikke selve gruppen, men det blir med, gjerne, islamsk stat, islamsk lovgivning. Hvordan var du før du ble muslim? Før jeg ble muslim, så var det veldig sånn at altså, du lever for helgen, da, ikke sant? Og du går på skole, ferdig på skolen, helg, gleder deg til å kunne gå ut og kanskje gå på fest og drikke og liksom være litt rebell, da. Men når islam ble en del av livet mitt, så følte jeg at livet ga mye mer mening, da. Og Norge er et veldig lokket samfunn. Og når du blir muslim, så får du med en gang en ekstremt stor familie. Du får brødre og søstre over hele verden. Jeg vet ikke hvor jeg skal starte en gang. Der våre brødre og søstre i islam blir slaktet. Man kan ikke, som muslim og en person som ønsker å hjelpe, så kan jeg ikke bare sitte tilbake og se på. Det er først og fremst Vesten selv som er skyld i dette her. Også til alle dere som sier at man skal ikke dra dit for å krige og ditt datt, det er ikke jihad og ditt datt. Det er absolutt jihad, fordi folk som kommer inn med våpen, folk som dreper og skyter, voldtar, bomber, dreper mennesker. Det hjelper ikke å donere penger for å stoppe dette her. Man må, i dette tilfellet, man må bekjempe ild med ild. For min del så spiller det ingen rolle om man bidrar militært, eller om man bidrar strategisk eller politisk, eller med ord, eller med humanitært arbeid. Men hvorfor er dette hemmeligholdet hvis man skal jobbe humanitært? Fordi vi vet at myndighetene ønsker å stoppe noen av de som reiser, så tar vi også våre forhåndsregler. SD har jo vært i kontakt med deg. Hva synes de om at du skal reise? Det de fortalte meg var at det hjelpearbeidekortet er brukt opp, sa de. Så du ser at uansett hva du forteller dem, de tolker det som at når en person skal dra ut av landet, de ser det på en gang som en sånn potensiell terrortrussel. Du er sikker på at du ikke vil ha siste milkshake fra Mac'en eller noe sånt? Nei, alhamdulillah, bror. Jeg er fint for det, fint. Inshallah. Nasjonalsangen. بثبات ويقين دولة الإسلام قامت بجهاد المتقين تفسيرتي مطولة بمراحة صورة تفسيرتي الله أكبر
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر Polisen. Wow, det är kursen. Kan du ta, før vi går inn, kan du ta noen bilder fra mobilen min, av oss? Jeg liker ikke å filme her, ass. Det sånn unødvendig oppmerksomhet. Hva? Du dropper det her, eller? Hæ? Jeg liker ikke det. Ja, vi må gå nå. Vær rolig. Husk at alt er qadar Allah. Så, inshallah, det ordner seg. Tre gikk, to kommer tilbake. Subhanallah. Hva var det? Det var spesielt. Det er spesielt hver gang, men det var ekstra spesielt denne gangen. Hvorfor det? Nei, vi hadde godt brorskap, og så, er han veldig ung. Så det er grunnen. Han, jeg sa til Abarion, jeg har aldri møtt en bror som har vært så bestemt. Jeg har aldri møtt en bror som har vært så bestemt. Ikke sant? Jeg har snakket mye med han. Bare håper jeg at han kommer trygt frem. Og han skal oppdatere meg i løpet av turen sin, hvor han er og hvordan han har det, og så videre. Så, inshallah, det ordner seg. Hva sa han da? Siste ordene han sa til, var det? Nei, han bare klemte oss, ikke sant? Det var ikke så mange ord som kom inn på slutten, han bare klemte oss, og så gikk han. Men det siste han gjorde før han gikk, det var den. Da var han 100-200 meter unna oss. Og så forsvant han inn i mengden. Han har ikke sendt meg melding enda. Forgår meg. Skal jeg ringe han? Nei, ikke ring. Sende melding. On the way back, Ubaidullah doesn't manage to reach Peter as he had agreed. Not until the following day do we find out what happened. Tidlig i går ble en etnisk norsk 18-åring fra Oslo pågrepet på flyplassen i Göteborg av svensk politi. Politiets sikkerhetstjeneste mener mannen var på vei til Syria og har siktet ham for å ha forsøkt å slutte seg til en terrororganisasjon. Sånne ting gjør meg forbannet, ass. Unødvendig kaos. De kan dra til helvete. Jeg må drive og snakke litt med advokaten hans, vet du. Hæ? Driver og chatte litt med advokaten hans for å høre hva han kan få gjort nå umiddelbart. Det er golf. Jeg tenker på han, Akis. Jeg er bare bekymret for han, Jerni. Det er at... Men har det skjedd noe tidligere? At han har blitt tatt og støtt tilbake? Nei, det er ikke grunnlag for det. Nei, men har det skjedd noe tidligere? Nei. Hei, skulle snakket med Ellen. Hei, Ellen. Du hastet deg hit. Ja, du sier det haster, så da haster du Ellen da. Ja.
I'm not allowed to film this meeting with the lawyer. Instead, I return to Ulrich to brief him on the latest events and to deliver fresh footage. Then, 10 minutes later, another unexpected and for us dramatic turn of events occurs. The Norwegian secret police raids Ulrich's home and office. PST beslagla upubliserte opptak hos filmskaper. Nei, jeg prøvde jo å finne ut om jeg var nødt til å gi fra meg ting, og det visste at det var jeg nødt til. PST hadde sterke grunner til å tro at det i filmmaterialet befant seg bevis for at en siktet 18-åring hadde til hensikt å reise til Syria for å slutte seg til terrororganisasjonen ISIL. Videre at det i materialet befant seg bevis mot andre mistenkte for så vidt gjaldt rekrutteringsvirksomhet til ISIL. Vi har ikke mistenkt Rolfsen for å ville forspille bevis, men det er elementer i denne saken som gjorde at vi hadde grunn til å tro at her kunne bevis forspilles. Filmopptakene som ble beslaglagt hjemme hos filmskaperen Ulrik Imtiaz Rolfsen skal vise talsmannen for profetens umma sammen med en 18 år gammel nordmann. Hvis PST ikke har nok beviser til å fengsle og denne 18-åringen uten at de må gjøre beslag hos folk som lager dokumentarfilmer, journalister, ja, da har de et problem. Velkommen til Dagsnytt 18 i studio Fredrik Solvang. Politiet kom hjem til meg, og det var ikke tvil om at de hadde makt bak kravet, og de kunne gå inn og hente hva de ville hos meg. The confiscation provokes many, and we receive broad support from press organizations, commentators and editors. Ja, jeg har sagt at dette er av de få tingene vi må kunne kalle sjokkerende. Og det at politiet går inn og tar med seg upublisert materiale, det er en veldig stor ting. Det er problematisk både i forhold til grunnloven og i forhold til menneskerettighetene. The police raid has the exact consequence we fear. Sources pull out from the film, and Wadula refuses to meet us. A court battle ensues over the next half year. Ulrich defends the film, but the confiscation is upheld in two lower courts. Hei, jeg skal møte med Vidar Strømme. The case goes all the way to the Supreme Court. Flere av de som da er med i filmen har jo nå sagt nei. Vil ikke. Få meg ut. Fordi at vi har jo 400 timer med opptak, og det de er redde for er jo det at hvis PST får tilgang på disse timene, de opptakene de har, de 10 timene eller hva det er, så vil de si greit, da tar vi resten nå da. Ikke sant? Grunnen til at kildevern i Norge fungerer, det er jo at mediene har en uavkortet regel om at du beskytter dine kilder som du har lov til å beskytte. Punktum. Der ute så vet dine kilder, og dette er høyrisikokilder, så vet de at de filmene befinner seg faktisk i politi og domstoler. Hvem vet? Og det er nok til at neste gang du ringer så sier de der, du, det tror jeg ikke. Nei, og ikke bare jeg. På TV 2 og NRK og alle disse journalistene som jobber med disse, og VG og Dagbladet ikke minst, har jo egne kilder i miljøet. De vil jo bare, og de opplever det også at folk er redde nå, ikke sant? Det skjer allerede. Ja. Vi må ha høyest rett med å skjønne at dette er så viktig, at man lager denne filmen med temaen og sånn. Og så må vi på en eller annen måte mene om hva politiets motargumenter er. Hvor viktig er det for politiet? Jeg er jo ikke interessert i at politiet skal slutte å etterforske fremmedkrigere, per se. Jeg vil jo stoppe terror, jeg også, som alle andre. Men jeg tror at samfunnet kan ha godt av å se en sånn film som gir et perspektiv på disse tingene. Altså, det blir litt sånn at PST har en holdning at det viktigere at vi viser at vi gjør noe enn å vite noe om det vi skal gjøre noe med. Ja. Det er sånn klassisk, jo, men det er en klassisk retorisk måte å ha tingene på, sant? Men skal man virkelig gjøre noe med det, så er det jo der man må jo få kunnskapen. Så spørsmålet, hvordan får vi den? Kan PST få den? Ja, de kan kanskje få litt grann. Men
Kan han, Ulrick Rolfsen, skaffe enda mer? Ja, det kan han. Jeg venter og ser. I dag startet Høyesterett behandlingen av saken, som avgjør om PST får se filmmateriale. Som et inngrep I journalistisk arbeid tillates I for stor grad for å oppklare en sak, vil dette få betydning for muligheten til å etablere en større innsikt I miljøer som man etterforsker. Resultatet vil bli en begrensning I den frie nyhetsformidlingen og muligheten til å avdekke forhold av samfunnsmessig betydning. Hvis potensielle kilder ute I samfunnet ser at PST lojale, politiet lojale mot kildevernsordningen, at de ikke går inn I materialet før retten har sagt ja etter en grundig prosess, så vil et chilling effekt være redusert. Ingen kilder blir eksponert, eventuelt, før The legal battle surrounding the confiscation of our film material grows bigger than we could imagine. This is all about protection of sources meant to guarantee free and independent journalism. If the PST wins their case, the police will have the freedom to confiscate unpublished material in the future. As a consequence, whistleblowers and informers can be frightened into silence to the detriment of free journalism. For this reason, the Supreme Court's decision is awaited with great anticipation. Etter min vurdering Rolfsens filmprosjekt I kjernen av undersøkende journalistikk. Det griper fatt I et sentralt og presserende samfunnsproblem, hvor allmennheten og myndighetene har behov for kunnskap og innsikt. Jeg legger til grunn at et effektivt kildevern helt avgjørende for at filmen kan realiseres. Som jeg tidligere har påpekt, det også usikkert hvilken bevisverdi materialet har. Jeg etter dette kommet til at beslaget må oppheves. Hva har du å si for norsk presse og andre dokumentarfilmskapere? Jeg tror det har mye å si. For det betyr at vi kan jobbe for å avdekke ting I samfunnet. Vi har forskjellige roller. Politiet har sin rolle, og det deres oppgave å straffefølge, og det jeg full respekt for. Mens vi har oppgave å eksponere og opplyse befolkningen. Pressen har en veldig viktig jobb. Og media melder seg til deg jobb til å passe på samfunnet. Ja, jeg gleder meg til å jobbe videre med filmen nå, først og fremst. Jeg ikke helt klar I hodet enda. Må jeg drømme. Yeah.
After the new terrorism in Paris, Ulrick succeeds in getting what proved to be our last interview with Ubaydullah. Nå har ikke jeg sjekket nyheter for ganske lenge, så kanskje jeg skal gå inn og se hva som har skjedd de siste timene. Ja. Nå sies det at de angivelig har tatt pågrepet hovedmannen bak terroren I Paris. Kjenner du de gutta her? Har du møtt dem? Jeg kjenner ikke dem personlig, men jeg har jo jeg kjenner jo folk som kjenner dem igjen. Men personlig kjenner jeg ikke dem. Du noen gang I tvil? Tenker du noen gang at hvordan vet du at IS ekte religiøse? At de ikke bare bruker deg som har gudstro til å fremme sin sak? At de ikke skurke, rett og slett? Hvordan vet du det? For det første så har vi mange kilder, nære kilder som har reist dit. Noen har kommet tilbake, noen har blitt martyrer, noen der fortsatt, som vi har god kontakt med. Og så har vi jo andre også, som jeg har kommet I kontakt med fra Sverige, Danmark, England blant annet og så videre. Så vi har jo egne kilder som gir oss opplysninger. Og så har vi jo, vi vet at en sak alltid to sider. Når vestlige medier kommer med nyheter, så sjekker vi alltid I sine egne kanaler også. Da får vi helt annet bilde. Og jeg tror mer på en som tror på Allah, enn en som ikke troende I det hele tatt. Men du noen gang I tvil? Det kan hende at man kan være litt uenig I en enkel hendelse, eller at man I tvil om en enkel hendelse, om den ble utført riktig gjennom til islam eller ikke. Men hele den kjernen, hva de står for, hele deres ideologi, jeg ikke I tvil om I det hele tatt. Du sier at du ikke norsk, du muslim. Ja, absolutt. Så hvis det skjedde I Norge, ville du støttet det like mye som du støtter det I Paris? For meg så spiller det ingen rolle om et angrepp skjer I Norge eller Paris. Allah har delt verden I to deler. Det muslimene og det ikke muslimer. Så om det skjer I Paris, eller om det skjer I København eller I Oslo, så det fortsatt de vantro. Så situasjonen jo fortsatt det samme. Hva skal til for å få fred da? Det der angrepet som I Paris nå, det fører bare til mer krig. Jeg vil ha fred I verden. Det provoserende blir jo sånn. Hvorfor kan ikke, ja, men ikke det provoserende når hele verdenen går imot islamsk stat? Det mer provoserende for meg. Jeg fordømmer det mye mer enn alle andre handlinger. For meg så kan ikke ekte fred oppstå. Før det islamsk lovgivning. Men ikke det ganske arrogant å si at jeg vil ha fordelen I Norge, jeg vil bo I Norge, jeg vil ha tryggheten I Norge? Jeg tror veldig mange veldig provoserte over det, at du sitter her og trygg og får sykemelding. Og en del av, samfunnet, så bør ikke jeg ha lov til å gi min stemme I samfunnet. Jo, kan ikke jeg være uenig I norsk utenrikspolitikk? Jo, det sant, men det virker jo som du på en måte vil være en del av samfunnet når det passer deg, og så vil du ikke være en del av samfunnet når det passer deg, at du på en måte ikke... Jeg sier bare at Norge bør ikke delta I kriger som ikke deres. Men da NATO bombet serberne, var det bra? Når var det de bombet sammen? 90-tallet, under Bosnia-krigen. Etter hvor mange hundre tusener muslimer ble drept av serberne. Men var det bra at de gjorde det? Da bombet jo serberne for å hindre at de skulle drepe muslimene. Det ikke noe I det at man kan gå inn og forsvare svake mennesker? Men hvem har rett til å
påtvinge sin ideologi? Har Vesten rett til å påtvinge sin ideologi gjennom militær makt? Du vil jo påtvinge din ideologi her. Du vil jo at alle skal bli gjest her. Jeg har aldri påtvinget noen her. Men vi har jo opptak hvor du sier at du vil ha sharia i Norge. Selvfølgelig, vi vil ha islamsk lovgivning overalt i verden, men det ingen som har påtvinget noen til å bli muslimer. Men at vi vil ha islamsk levesett, styresett, det er ingen tvil om. Hvorfor reiser ikke du til Syria? Det har vært mange spekulasjoner på hvorfor jeg ikke har reist. Og i 2-3 år så har jeg holdt dette her for meg selv. Og tenkt at, hvorfor jeg ikke reiser er egentlig mellom meg og Allah. Allah vet sannheten. Jeg er fritatt fra å utføre jihad, og jeg er fritatt fra å reise. Jeg har en kronisk sykdom som gjør at min helsetilstand ikke tillater at jeg drar på lange reiser. By now, Peter has spent 5 months in custody, and it has been revealed that the PST has charged Ubaidullah with having recruited people to a terrorist organization. Du er siktet for rekruttering. Elias, også som det høres ut på meg, så sier du at du er viktig å reise. Er du en rekrutterer? Nei, jeg føler ikke at jeg er en som rekrutterer. Altså, en som rekrutterer er en som... Jeg vet ikke hvordan lovgivningen i Norge betegner hvordan man rekrutterer, eller hva som ligger i ordet rekruttering, men for meg så er rekruttering en som... Går ut, henter inn folk som oppfordrer dem til å reise, hjelper dem på veien og så videre. Men jeg sier fra islamsk teologi at hvis man anerkjenner et kalifat, så er man pliktig til å reise til det kalifatet. Så når du hjelper folk å reise, så hvis de skal dømme deg for rekruttering, så ville du ta imot deg, for det er det du mener at du er riktig å gjøre? For meg så spiller norsk lov ingen rolle, så lenge jeg handler i henhold til islam, ikke gjør noe feil i henhold til islam, så spiller ikke norsk lovgivning noen som helst rolle for meg. Later, Ubaidullah is arrested.